Dette er en Stanna 320. Den leveres for rette trapper utendørs. Den leverer standard med manuelt fotbrett, manuelt svingsete og setebelte. For å sette heisen i drift, setter man i nøkkelen, vrir på, legger ned fotbrett, legger ned setet, armlenene, flytter setebeltet, og setter seg ned. Så fester man setebeltet, eventuelt justerer. Sånn. Slår på og drar i joysticken i ønsket retning. For å bruke svingsetet tar man tak i hendel. Den er tilgjengelig på begge sider. Bretter ned og svinger seg til siden. Dette er for å sikrere komme av i toppen av trappen. For å parkere heisen bretter man opp armlenene, slår av knappen, skrur av nøkkel, bretter opp setet og løfter opp fotbrett. Heisen har også en hovedstrømsbryter på baksiden for å slå hovedstrøm overpå. Heisen har to fjernkontroller. Man setter inn nøkkelen, vrir den på og trykker for å hente heisen til ønsket posisjon. Hvis heisen blir stående og pipe på denne måten, så kan man sjekke strømtilførselen.